Ja, hola amigos. Det er et nydelig vær i Mérida for tiden. Det eneste vi sliter med er litt låge nattetemperaturer. Men sånn, stort sett så har vi det bare herlig. Ikke noe sånn storm som det har vært i Norge. Ikke snø, ingenting så vondt som det. Vi var i dag og så kikket på en ny utstilling som har åpnet på Bar Aludare, eller er det Aludai det skal uttales? Jeg vet ikke, den var litt sånn varierende, men det var kjekt nok å se den da. De siste 10 årene har vi vel egentlig lurt på hvordan Aludare egentlig skal uttales. Aludai har vi vel fått høre at er den rette uttalelsen. Der er det nå en utstilling av Isabel Roca Pimienta. Den heter Musica y Cine, El Espejo del Alma. Det betyr altså musikk og film, sjelens speil. Denne videoen lager jeg i 2 versjoner. En til YouTube med musikk på, og en til Facebook bare med contentumlyd. For Facebook er helt grusomme. De forbyr alt som inneholder musikk. Mens på YouTube er ikke det noe problem. Den musikken du hører på YouTube, det er Hollywood Chill. Det er litt varierende nivå på utstillingen, men ganske mange kjekke tegninger å se. Og Aludare er jo en veldig kjekke bar, så jeg kan bare anbefale å ta en tur innom. Kjøp gjerne en Bacalao Dorado. Den koster bare 8 euro og er så stor at du lett kan dele den på 2, kanskje til og med på 3 personer. Og da blir det jo veldig, veldig billig mat. Jeg kan bare anbefale Aludare, eller eventuelt Aludai, hvis det er sånn det skal uttales. Noen gode og noen dårlige tegninger. Ja, det vil si, veldig dårlige var det jo ingen som var da, men det var litt sånn variabelt nivå. I går så lagte jeg en videoblogg som uheldigvis på ett sted ble lastet opp bare første delen av. Så vi får ta den om igjen i sin helhet her nå. Det har nemlig åpnet et nytt dansested rett i nabolaget vårt. Det var det ikke alle som fikk med seg i går, for noen utgaver av denne her videobloggen ble kuttet omtrent midt på midten. Ja, det har vært etterlyst dansested, og nå har vi altså det.
Ja, ja, omtrent det siste. Jeg kunne tenkt meg å ha gjort det mer i det. Var å starte en ny bar. Men nå er det noen som har gjort det. Rett i nabolaget vårt. Ja, ja. Jeg får vel gå og prøve det noen dag. Men i dag er det Balthazar. Balthazar. Ja, her er Balthazar. Nå får vi se hva Santi har lyst til å tilfredsstille oss med i dag. Santi er en veldig bra bartender, for å si det mildt. Hvis du googler dans i Mérida, så finner du en bråte med forskjellige danseskoler. Men et sted hvor folk kan gå ut og danse på kveldene, det har vært mangelvare det. Men nå har det kommet et nytt et. Jeg tror det har blitt bønne. Sala de baile. Dansesal. Den baren. Sendte videoer tidligere i dag. Det er ikke en bar i normal forstand. Se her. Du kan danse her, ser du. Akkurat så setter det Night Fever med glass på veggen. Se her. Der oppe sitter han som spiller musikken om kvelden. Ja, det er jo noen borer da, men det meste her er danseplass. Jeg tror du har blitt bønnhørt. Ja, så har de fine servering oppe. Og så en enorme fin uteterrasse. Jeg får med den også før jeg avslutter videoen. Der. Ikke dårlig.